Første dag i ferien. Sola skinner, svettet i reven. Ja. 40-20, ja. Helsike, ikke penger i nå. Faen. Hallo, har du betalt? What? Har du betalt? Have you paid? No. Nei. 47 kroner. 47, ja. Øyeblikk nå, han er 50. Der, thank you. Sånn, ja. Ja. Der, ja. Da kan jeg stå her, da. Her, nei. Men klart du kan stå her. Ja. Det er noen trafikk. Trafikk og trafikk. Jeg har jobbet i fjor en bussystem i 30 år, så lærer meg faen ikke om trafikk, altså. Trikset er alltid første dag i ferien. Jeg spytter en solid snorklyse ned på dreier og glipper så mye finere på plass hos Abru, da. Nei, ja, ligger fint der. Da glipper så fint inn på dreier. Dette er liksom høydepunktet på dagen, det. Få gløst over mørnet og glefse ned i en kjeve. Men se hva det er der ligger og dundrer meg i dag da. Ja vel, her, slå sammen Volda og Ørsta. Ja, det skulle vel for faen var det neste altså. At jeg skal begynne å slå ihop Ørsta med Volda. Det har vært dobbelt så mange idioter her da. Og da har vi plutselig verdens største galne hus hvis du legger tak over inn i kommunen. Nei, vet du hva altså. Nei faen, nå kjenner jeg blodtrekt altså. En volding skal ikke få fare rundt her og skryte på seg at jeg er fra Ørsta plutselig. Og jeg er fra Ørsta, Ivar Åsen. Nei, takk og pris du. Helsike styr altså. Drag lengd av at jeg vandet meg vel 1,5 meter. Nå har jeg flyttet den opp i Tobat, så det smitt. Forbannere styr! Altså, nå har kapteinen jo bor her skrevet seg hjemme nei nede av Thailand, eller hva det var, Kina, eller hva svarte det var. Hun ville ta over kioskdriften her. Meget positivt, synes de. Hun for her og spratt i sted. Det var bare så føtting i går, så trommestikket på Tjana. Hun er jævla tittføtt, og litt sånn pottesvensk lipte, vet du. Hun er jævla effektiv. Slik er det. Når de skal låne vekk vogna til denne her forbannede skutslåpia som skal på disse countryfestivaler og ligge med hvert et kvinnfolk som finnes i hele væringen. Skal vi se, skal jeg bruke disse jævlige tannpirkere hun har lagt med, altså? Vet du, det er sikkert jævlige glisemiljø tennene i Japan, eller hva det var. Jeg må drikke det. Må ja. Dette var noe svinemakt. Du, hvordan dette var. Der sitter han meget fint. Ja, der ser du nesten hva det er du kan skal noe plagast med. I'm big boss for this company. Yeah. And we own this ferry. That was nice. We own this ferry. Men, sola skiner. Velkommen og velkommen, fru Blommar. Nei, det her er det fullt. Her er det bare å snu og dra seg herifra. Vi ser. Her, ja. Ja, dette var ikke noe problem. Du snur på en femøring med dine. Forbannede stritt, altså. Du har gått bensintoret med på hele forbannede sturet, altså. Nei, takk i mitt hjem. Forbannede styr, altså. Nei, hvor er hei? Hva faen er tanklåtet på dette her? Nei, faen altså! Ja. Nei, jeg fyller diesel. Jeg gir faen opp i hele greia, altså. Ja. Det er noe å høre billigere med det. Reititatitai, da-da-da-da-la-la-la. Flyttig! Nei, jeg forstår ikke gnål om disse forbannede bensinprisene, altså. Hæ? Jeg finner noe for en 200-lapp i samme faen kan koste denne bensin i. Reit. Ja, nå. Helvete, nå begynner det å ringe inn i meg. Nei, det er faen. Her er snart ikke gras igjen på dette helvete så rød. Nei, dette er ikke råd, det. Faen, ja, jeg får ta den igjen. Hallo, ja? Ja da, jeg driver over her nå og driver med driver her og slår av dårlingekula. Ja da, sola ikke. Eller forresten, nå tror jeg pingene har kjørt meg mye her. Det er jævlig mye her. Hallo, ja. Hva heter de, Lisbære? Om vi skal ha pølsemeny? Du ser meg jagger ut som en pølsemeny, du. Altså,
Ja, ja, dina bakaste där var meget uppegående, det mår det. Ja, ja. Det var grunnig helt perfekt, det altså. Det var grunnig svolt inn, det passer fint med pilsen, altså. Kjør her for å gjøre litt i... Ja, men steik og vant og vant, og faen, hvor er brunsa nå da? Ja, hvor er halte det, altså, utover halve for... Hva i helvete? Nei, hårde heite dere! Forbannede helvetes bønder som... Her er snart faen ikke råd å kunne feriere en... Jævla plass for den her forbannede kølla en gang for alle. Fulle biler og hele dritig med møk! De blir så forbannet, ja. Helvete styr. Hei dere, og det steik noe faen opp pinnene. Han går det sånn! Nei, vet du hva! Steik dette her heiskreinje, for fullstendig spås, mennesken i skålinja. Ja, ja, jeg var nå egentlig begynt å se meg til nye biler. Nå er det vel mer eller mindre bestemt. Alt er en ende, men pulsa har jagget det to. Ja, ja. Til bussi. God kveld, ja. Jeg er ute og rosla. Ja, ja, men det er så litt da. Du bor inn i Endi der, du kanskje? Flott, ja. Så jeg må ta en kaffe litt utpå. God kveld, ja. Du hadde ikke kunnet klippe meg litt? Jo da. Går det fint, det? Altså, nå, du skjønner det, jeg skaper en sånn her, er det blind date, eller hva i faen det der kaller det? Liker du svensk stopp, sånn svensk dansemusikk? Liker du det? Nei, det gjør jeg ikke. Nei, dette har ikke du greie på. Skal du vaske meg? Ja, det skal jeg. Og i håret? Ja, det er rett. Der ja. Der ja, der ja. Ha! Det var finere molding, nå får han. Ha! God jul, ja. Himmel og hav. Der, vet du. Kan du se igjen? Oi. Ja, men altså, når jeg klipper sånne øgne hår, vekser ikke det bare enda mer? Nei da. Nei. Sånn var det i hvert fall bak i tutet. Jeg prøvde en gang å fjerne baket der. Og det er jo vårt oppi en 10 centimeter, det er noe. Så jeg må drive og klippe deg en gang for 14 dager, altså. Det er noe forbaskede striter. Oi, her kommer folk her nå. Kjengle! Så fredelig og fint her! Her er ikke noe som plager! Nei, det er ikke... Helvete! Nå har jeg kommet hit med disse bærumsossene! Fare her! Og ødelegger for andre skal kose seg oppi fjørs! Helvetes folk! Jeg må bare heite det fjørs! Der ja, hvor du ville ha det? Bare litt fyldig i natt, eller? Ja, det er du som skal klippe. Ja, jeg har samme maskine her. Oi, ok. Er det greit det? Ja, hvis du bare tar alt sammen en gang. Alt ihop, ja. Skal vi se. Hadde du dine heksaksa? Helvete! Fer ingen propeller nå! Farber! Ja, ja. La gå. Da slipper jeg i hvert fall å dusje i kveld. Hvem kan segle for uten vind? Ja, det er fjorden. Altså... Nå er det påske, sola skiner, svette både her og der. Du ser, Snøvi er kommet, passe pirått i hele Snøvi. Full i kattskitt, hundskitt, alt som måtte høre påske til. Så nå er det å finne, nå er det å finne frem Kina. Jeg har ikke brukt det siden 2050, eller da var det ekskjæringer som meldde seg på noe sånt her i, hva det var, Ingalomi, eller hva i faen det kaller etter styret skal møtes da. Drikke seg fulle og fare på alle mannfolk som finnes til hele forbannaværingen. Men, nå skal vi finne deg igjen. Jeg har de på loven. Fy faen! Men altså, nå skal jeg bo på hotell og greier, jeg. Første gang. Ja. Hva i fuck? Stengt gjør nummer eller stengt støv. Jeg får bare prøve oss frem. Der, orrest! Der var det pinere treff. Steiker det for et rom, hæ? Her er det her baki, her, her, her. Den, altså, jeg døde ifra alt. Nei, pin! Ja, nå kommer det ganske. Og rustet spiker som skal bli blodforgiftet hele dritt og døde for kveld i gang. Det er typisk. Slenge! Nei, den er fast til deg. Man er steiket. Ja, da. Ja, da, det er greit. Vi tar hva vi har, vel? Faen, ledning! Nå skal jeg finne ledningen igjen! Gi meg litt! Å,
herre min skapers glede. Oddvar Brå var jo kraftfødde, han følte seg her, va? Produsert. Ja, datten ringer faen i det. Klar. Slik. Så når dette her er bare tett, så går du, altså når du setter dinget ned i skare snøver, så kan du gå rett opp. Du kan gå rett i faenes opp gjennom fjøsveggene med ungre. Nær oss, og steik her pinar krokkart med her bare for å hive sine på, vet du. Sjå, pinar sånn mormor-greia. Snakk om krokkart, så husker han og faderen jeg før han flagget ut hjemme, så satt han om morgenen, vet du, og tatt morgenbade, vet du, og så var det sånn hål i disse gamle krokkene, så pinaballe raskt i ferne mølja. Låg pinar i Monsi, katte inn under, vet du, og høgde, vet du. Fy faen, faderen får pinar opp gjennom taket, vet du. Så kommer du på toppen, hva har du i bak i setje, forhåpentligvis klauhammare. Ellers så blir det en helvetes tur ned igjen. Se her du. Hva i faen? Her visste det pinar jeg kom. Hæ? Pinar er Heimbrands operatør. Se her. Hæ? Der er noe steikende i modens greier. Åja, der kommer du ut ferdig vare. Ja. Nei faen, nå begynner det. Begynner det stemme. Faen jeg under, og steiket brunt. Her er røst i røra, du. Hæ? Ja, ja. Tiden flyr, og vi med den. Du ser her. Dette her, det er litt nostalgisk. Kjenner det slett godt med rådet. Og så inn jeg slengte meg bare opp på herrene før. Så hei med ungene oppi, allihop. Kjæringer, hele drittig. Alle satt at de, hvordan det ser. Så var det bare å sette ut for deg. Samme hvor det var, samme hvor solen kjenn. Hva hadde de her, Sessi? Og ble ungene sure da, satt og hylte og spende far i hale beinet så han ville kaste opp i siden. Ja. Da var det bare å få det fram hit. Henger du det her, så kunne du dulle mer og prate. Ja, da ser du her, ser du Kolostini, her ser du Valja Honje, her ser du Hoppdås og hele forbannet i striket. Heiter det sånn stor dasker, dobbeldasker, ser du? Dobbeldaskis her, vet du. Fy faen! Hva har du trodd at folk ser leie her og dasker, he? Det tar ikke herresett mye rævhål, du. Fy faen!